Hei og velkommen til denne lille bolken av videokurset. I dag har jeg lyst til å snakke om halvfaste oster. Og halvfaste oster er jo kanskje det vi kjenner best, den ostetypen vi kjenner best, for det er jo det vi bruker på brødskiver hver dag. Og som du, som vel som jeg, har kjøleskapet fullt av. Såkalte skorpefrie halvfaste oster, lette å skjære med ostehøvel. Og fine og milde og en del temmelig smakløse. Så sånn er det jo. Og det er ikke noe spesielt norsk fenomen. Hvis du har kommet til Storbritannia, så selger de, uten at den nødvendigvis er halvfast, men så selger de vesentlig mer skorpeløs, intetsigende cheddar enn de selger ordentlig cheddar. Så sånn er det stort sett an alle plasser. Så det er noe det. Disse halvfaste ostene er jo kjennetegnet ved at de er presset, litt i hvert fall, og så er de modnet noen få måneder. Blir de modnet lenger, så blir de mye fastere. Gouda er jo en typisk halvfast ost, og som er utgangspunktet for mange andre, mer og eller mindre vellykka varianter, men det er noe sånn. Den osten som vi har i dag, den er jo litt spesiell. Den er fransk, den kommer fra Auvergne, altså litt massiv, litt sør i massiv sentral i Frankrike. Det er en kumelksost, den kan være både industriell og gårdsost, og den jeg har, den er en gårdsost. Og melka kommer stort sett fra to kurase, Salær, som er stedegen til, eller stedsegen heter det kanskje, til å være noe område, og så Beliat, som er en fjellku, men som også finner opp i Savoie og Savoie. Veldig flotte kyr, begge to. Melka lite, men har desto bedre kvalitet. Og så er det jo her en ost som blir bitteliten grann vasket, og siden den ikke blir så mye vasket, altså røkitt, så vokser det fram en del andre kulturer på skorpe også, som gjør at den ofte er veldig fargerik. Litt gul og litt hvit og litt svart, mørkebrun, rød og litt sånn vanvittig. De liksom variasjon i fargene, og det kan jo skremme livet av noen enn hver, men det skal ikke du være redd for. Det er bare liv og røre og masse kultur, så sånn er det. Forholdsvis gammel ost ble veldig populær ved hoffet til Ludvig den 16., altså Louis XVI. Siste eneveldige kongen i Frankrike ble henrettet 21. januar 1793, guillotinert. Da var det jo litt inn i den franske revolusjonen, så han var vel den første da som, i alle fall av den type folk, som ble henrettet ved guillotinering. Det var avstemning på det, og det var bare ei stemmes overvekt, så man var ikke så veldig nøye på det kvalifiserte flertallet, men det var med ei stemmes overvekt. For øvrig, en konge som var minst av alt interessert i å være konge, han ville gjerne putle som låses med og jakte hjort i kongens hager, og så fikk den å være, så det var med resten, og det var vel derfor det gikk som det gikk. Og at revolusjonen kom da i 1789, så holdt han ut da i 3 år før han ble henrettet. Så Sandré og revolusjonen, den gikk jo videre. Men det var jo en marskalk i Sør-Frankrike som hette noe sånt som Henri de Ferté-Saint-Nectaire, som introduserte osten til hoffet. Og så kan man jo da tenke at Saint-Nectaire, selv om det skrifts på en helt annen måte, er inspirert av navnet til Ferté-Saint-Nectaire. Og så er det mulig at det finnes en eller annen hellig fyr som heter Saint-Nectaire, det skal ikke jeg påstå, liksom sånn. Men hvis vi skjer litt av osten, så
er den ganske kompakt, den er litt elastisk. Skorpa er ganske tjukk, så den kan være litt sånn hard å skjære gjennom. Så, men det er noe mulig å få til da. Jeg vil jo anbefale deg å prøve å spise skorpa, selv om den kanskje ser litt sånn uggen ut. Mykje smak, men på en god måte. Fyll opp hele munnhula. Litt fjøs, det er jo. Det er en gårdsost. Og den er vasket skorpe, så den setter litt preg på smaken også. Når du får tygd og smakt litt på den, så får du en fin sånn nøttesmak. Og på slutten så blir det jo veldig mye fjøs, men det er jo greit. Veldig flott ost. En ost med karakter. Digger den osten her. Og siden den har litt kraft i seg, så og kommer der den kommer ifra, så hvis du går litt lenger nord i Rondalen og opp til et område i Norrån som heter Kogna, så har de en del viner. Kanskje de er litt sånn røffe i kantene. Enkelt da i hvert fall, og det passer den osten her veldig bra. Altså den står opp mot en kraftig rødvin. Hvis du absolutt vil ha hvitt, så har de det i det samme området, ikke nødvendigvis i Kona, der har ikke du så mye hvitvin, men i Norrån så har de også fine hvitviner som vil stå seg mot den osten her. Men i utgangspunktet så synes de at en rød Kogna er en flott match til osten. Så anbefaler å prøve det, rimelig greit tilgjengelig i Norge, så da er det bare å legge ut på tur for å finne det.